Det neste vi kan gjøre, det er å legge inn en bakgrunn for spillet. Det kan du gjøre ved å trykke på scene her, og så velge et bilde fra galleriet som er bygd inn i Scratch. Hvis du trykker der, sånn, så får du opp bildet her. Jeg fant ut at den her Blue Sky som står ganske langt oppe der, den er ganske bra til Flappy Bird. Dobbeltklikk på den, så får du blå bakgrunn. Jeg prøver å kjøre. Så flyr han av gårde på den bakgrunnen der. Jeg synes fortsatt at den der flappingen hans, den er for sakte, så vi tar ned antall sekunder på pausen der til 0,01 og ser hvordan det blir. Kjør. Ja, der flyr han fint. Stopp. Så nå har vi en bakgrunn. Vi har søyler. Og i alle Flappy Bird-spillene så er det sånn at den fuglen, den ramler jo ned mens du holder på. Så hvis du ikke trykker inn i skjermen her, så vil fuglen begynne å ramle nedover. Og det etterligner på en måte gravitasjon. Sånn, så hvis han ikke flakser og flyr, så vil han ramle rett ned i bakken. Og vi skal nå legge inn en svart strek på bunnen her, som skal være bakken i spillet. For å gjøre det så trykker jeg på ny figur, tegn ny figur, der. Så velger jeg å gå til vektorgrafikk, sånn som jeg bruker å gjøre. Det synes jeg er best. Og så tar jeg og lager en svart firkant. På svart der. Og så lager du det. Det går an å gå litt utenfor hjørnet her, og så trekker du firkanten ut sånn. Så ser du at det kommer en firkant oppi der. Du trenger ikke å bry deg så mye om at en firkant ligger litt feil akkurat nå. Det vi skal tenke mer på, det er hvor tjukk den er. Så hvis vi trekker den litt sammen sånn, så får vi en ganske grei sak som kan være bakken i spillet. Trykker på den igjen for å se. For å få denne bakken til å ligge helt nede i scenevinduet her borte, så må jeg gå inn på skript på den der, og så flytter jeg den først nedover. Jeg tar inn i vinduet her, og så flytter jeg den ned sånn at den ligger nede i skjermen. Og da vil den bli liggende der hvis ikke jeg rører på den. Men for å være helt sikker på at den går dit uansett hvis jeg gjør noe feil inn i vinduet der, så skal jeg sørge for at når flagget blir trykket, altså når spillet starter, så skal den der svarte streken flyttes sånn at den ligger akkurat der. Og da går du på bevegelse, og så går du her nede på gå til XY. Hvis jeg flytter på den her, ser du, så forandrer X og Y seg. Så den kan jeg bruke som et hint eller litt metode til å finne ut hvor jeg skal ha denne streken til å være akkurat når spillet starter. Der ser du den ligger greit, men de skjølene kommer litt for. Jeg må dra den litt ned. Sånn. Der er den på minus 10,0. Da drar jeg bare den her inn. Gå til minus 10,0. Starte spillet. Sånn. Og stoppe spillet. Jeg kan flytte den her nå. Dit opp, og så hvis den nå starter spillet, så spretter den likevel ned dit. Sånn. Så da har vi fått bakken på plass.